Visste du at du kan lage en helt ny sykkel av brukt aluminiumsemballasje? Ikke heller før nå. Jeg har lært at hvis du resirkulerer 1000 sånne tuber, så kan du få en helt ny sykkel. Men jeg trenger din hjelp. Bli med på Aksjon Gjenvinning sammen med klassen din og samle inn brukt aluminiumsemballasje. Det kan bli til flere nye sykler, og flere kan oppleve ekte sykkelglede. Hvor mange klarer vi?